Sinne. Start første hit, 100 meter kvinner. Ja, da en meget rask start av Sinne og Parayebo. Og så ser vi også at Verena Seiler kommer, så gjelder det å holde helt inn Sinne. Du skal være blant de tre beste, og det gjør du! Ja da, Sinne nummer tre I første hit, og setter